God dag, god dag. Jeg tenkte jeg skulle lage en liten, sånn, liten video for å vise hvordan det ser ut med meg. Så da har jeg en sånn vidvinkel på. Så i dag har jeg ryddet og plantet paprika og chili og litt forskjellig. Og så noen planter ute. Så jeg rydder her. Her er en staude som står der nede i posen. Den skal ned i hagen. Den har ikke kommet så langt. Eller så... ser det slik ut med meg, så nå har jeg fått spilt gulv her og alt da. Det vekser sakte, men sikkert. Det har vært litt kaldt ute, så da er det ikke noe særlig varme inne heller. Så det, med en gang varmen kommer, da blir det mer vekst i ting. Eller så pynte jeg litt, vet du. Fant ut at denne der kunne få en fin potte og stå her og kose seg, sånn at jeg har litt kos rundt meg. Pynte litt. Og agurkene er ikke noe sånn særlig futt i de, men det vekser nå. Skulle likt å ha et større blad på de, men det får noe. De har fått litt, jeg tok og hev ned noe beinmel til de, og det gjorde meg med resten også. Så har jeg pottet disse her paprikaene om, og de har jeg blandet ned i melormgjødsel og benmel ned i, og så sand. Så det er likevel veldig godt drenert jord, så nå har de fått kommet dit. Så da har jeg fortsatt ikke fått noe ned i den potten der. Kan ikke være med meg ut. Bare stå og se om vi, hvor langt vi kommer før det kommer en ny regnbye. Det er voldsomt hva sånne regnbyer som kommer her til. Men, ja, jeg har fått ryddet litt, og så har jeg fått med noen planter og kjøpt noen pøtter og... ja, jeg synes det ser bra ut, jeg. Må ha litt farger her også, ikke bare på nedsiden av huset. Sånn, får en litt sånn oversikt. Det er vakkert. Her står det noen sånn kålrotplante i reserve, just in case. Og her har vi noe ramsløk, så jeg ikke har kommet så langt til å få til jorda enda, så jeg fikk ut av en snill person. Så det skal få komme i jorda. Jeg har bare ikke funnet ut hvor jeg skal ha det enda, men vi finner vel ut av det. Og her er alle bærbuskene mine, ja, ser du. Jeg måtte bare bitte noen opp. Det vekser og trives. Og så har jeg endelig fått noen flere potter, og så... urtene i noen sånn terkottefarget pøtte og masse sand i jorda og god drenering ned i. Så her er sitronmelisse, rosmarin, oregano, krysspersille og en mynte som jeg flyttet, så jeg kunne ha litt urte her også. Og så har vi noen frilandstomater, sånn. Jeg hadde en sånn liten en, så jeg tenkte, nei, jeg hadde med potter ledig, så jeg tenkte det kunne stå sånn, og så kunne de få litt sånn blomster opp i lammet. Så nå kan de jo endelig få stå ute. Og så har jeg jo pakkspragler, vet du, som har stått ute. De ser ikke så veldig vakre ut, men de får noe å leve. Og så har jeg en sånn honningbær. Og her er noe staude. Så noe jeg bytter til meg, og noe jeg har kjøpt. Og noe i mamma sitt. Så jeg skal i jorda etter hvert. Ja, denne her funker fortsatt veldig bra. Det er noe av det kjekkeste jeg har laget. Skal vi gjøre, ta vekk videre. Sånn. Så setter vi. Å nei, den var ikke. Vent litt. Det er ikke alltid det jeg er enig med her. Nå står jeg så nærmt nå, vet du. Sånn, ja. Jeg er veldig fornøyd med den. Så kan vi ta oss en tur. Her er bringebærene mine. Det blir en del bringebær. Humlene koser seg. Så det blir sorten. Jeg har enda ikke fått ordnet drivhuset der. Så får vi ta etter hvert. Det er ikke så viktig. Det er viktigere ting å få gjort.
Her med bringebær. Og så har jeg en rhododendron, en sånn liten, liten en. Så. Med lille blommer på, ja. Ikke noe, men ja, de har blomstret. Så den får stå oppi der imens til jeg har fått den i jord der nede. Nå kommer et lite fly. Som dere ser da. Ah, der er han. Yay, inn i kyene. Yay. Ja, så kan vi ta oss en tur bort her. Her har jeg leket meg litt. Ordnet litt og laget til. Med litt sånn knuste potter og sånne ting. Og fått noen nye stauder ned i. Så når alle disse staudene som jeg har plantet ned i her, når de får etablert seg, så jagger. Så her er noen stauder som ikke han ser, for dette. De er så små enda. Men det blir bra etter hvert. Kjøpte meg en salvie. En rød salvie, som heter, jeg tror den heter. Hva heter den? Jeg tror jeg har lappen her. Se her, ja. Her er lappen. Salvia Hot Lips. Så jeg kjøpte på Europris. Der ser jeg jobba. Jeg klarte ikke å lavere. Sånn er det. Så da står den der. Og så har jeg laget, begynt i alle fall, å lage til med noe vatten og noe greier. Så planen er å lage, ha mer stein nedi og kjøpe noe vannlilje og litt etter hvert til neste år. Jeg kan ikke, jeg rekker ikke overalt. Men det er i hvert fall en begynnelse. Sånn, så det er bare en stor murarbalje. Og så har jeg fått en sånn her, det er en sånn bålpanne som jeg har fått fra jobben, så ikke de skulle ha lenger. Så den får stå der, så da blir det litt sånn, så da kan man bare forestille seg når jeg får litt staude rundt og får nok steiner nedi, og så skal jeg ha fontene nedi. Så blir det bra. Så fine, fine staudier, fine farger og kommet nedi litt sånn forskjellig. Så forhåpentligvis så vil dette her etablere seg og bli bra. Alt sammen. Det blir masse jordbær i år. Masse, masse, masse jordbær. Her er sortene, så det holder litt om. Så her er ymse. Og alt er masse jordbær på. Så det er bra. Jeg er litt fornøyd med det. Og det er grønt og frodigt med meg. Salaten vekser i best. Så bare juling her. Og så har jeg endelig fått ommøblert på staudene. Nå har jeg tatt ut av løpestikken og malurten. De er her borte. De er så store at jeg måtte bare fant ut at de får ha en plass for seg selv, for de er så voldsomme. Kjenn tippen ned. Ja, god kjær. Å, så kjekt. Ja. Så da fikk jeg flyttet valurten. Fikk den en ny plass. Han ser litt sånn trist ut nå, for han har blitt flyttet på. Men han kommer seg nok. Så nå kan han få stå der. Og så har vi da kattemynten, og så har vi en salvie. Og så har jeg lavendel. Og så har jeg noe her, skal vi se hva det var for noe, ingefærmynte. Så her er en ingefærmynte som jeg har fått. Eller kjøpt for 10 kroner. Og så her er en eplemynte. Som jeg fikk, tok en stikling ut av og fikk til noen. Så det ble jo, det var i fjor. Og her er selvfølgelig mynten min, nå begynner den å komme seg. Jeg tok, det var her jeg tok en bete og hadde bort der borte. Hvitløken, den styrer seg og vekses på juling. Sånn ble det mye romsligere her og under jeg fikk ut av denne malurten. Så da flyttet jeg på karven og denne bjørneurten, sånn at de fikk litt mer space. Og så hadde jeg nedi noe rosmarin. Så da kan de stå der. Ja, humlene elsker blomstene til grasløken. Og her måtte jeg klippe ned oreganoen min. Den voldsomt kan ha strekt seg.
Så kjekt å ha. Mm-hmm. Ellers så kan dere se her at jeg har store bur. Til å ha beskyttet kålplantene mine med. Og de vekser og koser seg. Lett stelt. Det er et eller annet som har vært å ete på det, men det er sikkert det er noe som har krøpet unna og kommet inn under den her. Sikkert noe snegler lett kvart. Noe vil alltid prøve å ete på maten din, men så lenge ikke det blir alt for stort angrep, så greier de seg. Plantene er sterke, de. Så de liker visst kålroten veldig godt. Spisskål, der ser ikke jeg at det har vært noe å ete på. Kanskje noe der borte på den der, men ellers så ser ikke jeg at det har vært noe voldsomme greie. Det jeg har gjort i dag også, det er å plante resten av blomstene nede her også. Så da har vi mer forskjellig her, så kan få lov til å styre seg i lag med. Så det blir bra, vi har litt liv. Og så har jeg da tatt med tagetes imellom her, siden jeg ikke har noe ull eller noe annet beskyttelse rundt, så tenkte jeg at tagetesen den skal få lov til å være her i lag med, for det hjelper mot yttykje. Og så har jeg tatt ned i noen sånne der pellets mot snegler, for det har vært litt snegleangrep i det siste. Ja, her ser man at det vekser her i hodekål, og der bak er rosenkål, og der er blomkål. Og her er hvitløk. Så her er nok så vært å ete på blomkål og sånne ting, men det er ikke det verste jeg har sett. Så det ser ut som det går noe greit. De får noe bare gjøre det de vil. Og her er brokkolien. Ja. Den vekser godt, så den liker seg nedi her. De har masse god mat nedi disse palikarmene. Det kom en fel av bya i sted, så her stakker den her og fikk seg en liten. Det regner rett og slett hunder og katter i sted, så det. Ja. Men, må ha litt farger. Jeg har ikke fått ryddet til meg. Jeg skal i komposten. Det skal jeg gjøre etterpå. Ellers har det kommet blomster på blomstererten. Så ja, det er ikke vokst så voldsomt, men det har vært så kaldt. Så jeg håper nå at hvis det er sånn temperatur som dette her nå fremme ved, så blir det bra vekst i alt. Så det har nå vært grei temperatur nå noen dager, og da ser jeg faktisk stor forskjell. Og her er busknelliken, så jeg ikke kom på hva heter sist. Sånn er det når han ikke har høyde med seg. Nakken er på trynet, så fin, hvite busknellik. Ja. Så da. Så salatia, nam. Ja. Da har dere fått sett hvor det ser ut. Jeg har ikke slept plenen, for det har ikke jeg hatt helse til. Jeg har vært inaktiv i over en veke, fordi at jeg har hatt ondt i skulder og i nakken. Så da har jeg måttet tatt det med ro. Se hvor masse bedre det blir. Oi, oi, oi. Det blir gøy. Så det er men. Her er litt rotete med meg her. Men. Jeg rekker ikke overalt. Jeg må ta kvile litt også. Ja, det var da stod hos oss. Her har jeg da tatt de pilene som var liv i, og sett ned i jord. Så kan de stå der til jeg finner en permanent plass til å plante dem. Så det er kjekt å ha litt. Ja, så kan vi få komme inn i drivhuset. Det begynte å blåse litt. Det er så koselig med lys. Viktig å ha litt, lage litt koselig, så at jeg måtte sitte her og ja. Så da, oi, oi, setter vi oss ned. Sånn, da har vi satt oss ned. Så det er
så fint på håret, jeg måtte på. Jeg vet ikke jeg måtte på. Ja, så nå skal jeg ned og få meg litt middag. Og hvile litt, og så skal jeg i badekaret. Og ligge der og mjukne opp litt, og så, så er det vel kveld. Skal jeg på jobb i morgen. Håper ikke at det er fryktelig med regn i morgen når jeg er på jobb, for det blir ikke noe gøy. Men, men. Det blir det det blir. Ting må gjøres, plantene kommer, og de må på plass. Jeg er glad jeg har en med meg, som kan hjelpe meg. Så det, ja. Det var det. Ja, det var ikke en sånn lang video denne gangen. Det var bare et litt sånn oppdatering. For å vise hvor langt, eller hvor det ser ut med meg akkurat nå. Det var fint vær helt til denne forferdelige byen kom i sted. Og da var flaks for at jeg hadde akkurat blitt ferdig. Så, eller blitt ferdig med det viktigste, altså fått ting inn og sette ting på plass og sånne ting. Så det var veldig greit. Så, så nå er jeg sliten og sulten og trøtt og tørst. Alt på en gang. Så da, nå er det bare å håpe på at det kommer noe gurkiser her. Det er noen blomster og sånne ting. Og så det er det ser ikke ut som de er så veldig happy, men det har vært større blå på dem. Og det er masse mat når vi har holdt til de også. Ja, ja. Det har ikke vært noe temperatur. Så det er den ene her ser litt sånn leisig ut. Jeg måtte fjerne masse blå her. Fordi at det var skadet. Så, ja. Tatt vekk sånn vildskudd og sånne ting, ja. Sideskudd og sånne ting som kommer. Der er noe, her kommer et bort, her kommer en av bjørk. Ja, der. Se da. Litt, ja, den er der. Så der er noe, se det kommer litt, de pittesmå enda. Men, ja, jeg er veldig spent på denne snackspaprikaen der nå. Nå kommer noe her, så. Ja, men da har jeg fått lage en liten video, så da får jeg legge den ut ganske kjapt, og så får jeg lukke igjen her, og komme meg inn før det kommer en ny bya. For det der som kom i stad, det var ekstremt. Det var en plan som alt åpnet på en gang. Ja, her skulle vi virkelig kjenne på det. Litt sånn naturværsbye på en måte. Bortsett fra, det var ikke torvær. Det var bare vatten. Og de. Ja, det er flott. Men, men. Nei, men da snakkes vi, måtte på å si. Vi ses i neste video. Ha det bra!